Så det vi slapp i forrige video, der var vi nesten ferdig, men vi har igjen å finne sannsynlighetstettheten til T. Og sannsynlighetstettheten det er en funksjon som er definert som den deriverte av fordelingsfunksjonen. Og fordelingsfunksjonen har vi jo her. Og vi ser jo at for verdier som er mindre enn null, så vil funksjonen også være lik null. Og den deriverte av null er også null. Så den deriverte vil også bli null for T-verdier som er mindre enn null. Det var veldig mye nullprat. Men for T-verdier som er større enn eller lik null, så har vi den funksjonen her, så vi må derivere den. Så det vi er ute etter, det er lille f av T, som er sannsynlighetstetthetsfunksjonen Og det er da definert som den deriverte av fordelingsfunksjonen som vi hadde gitt opp der. Så det blir da den deriverte med hensyn på T av én minus E minus rota av T over to. Og her kan vi jo starte med å derivere det ledd for ledd. Så vi deriverer først det første leddet, som bare er én Den deriverte av én. Så har vi minus, og så deriverer vi det andre leddet. Som er E opphøyd i minus rota av T over to. Og den deriverte av en konstant er jo bare lik null. Så Det som kan bli litt vanskelig å henge med på, da, det er at vi har minus foran her. Så vi må alltid huske på å få med det. Det er en veldig typisk slurvefeil. I hvert fall som jeg sjøl har pleid å gjøre. ganske mange ganger, Og glemme det minustegnet der. Så vi prøver å få det med hver eneste gang. Vi kan skrive om denne litt, for vi kan bruke kjerneregel her. Så det vi egentlig har her, det er e opphøyd i en eller annen kjerne. Som er en funksjon av T Og da har vi at U av T det er da lik den kjernen her Den kan jo skrives som minus en halv ganger rota av T Og da trenger vi den deriverte av den kjernen. Så U U-derivert av T Det blir da minus en halv ganger den deriverte av rota av T. Som vil være 1 over 2 roter av T Jeg Håper du er kjent med å derivere kvadratrota av en variabel. Så det her blir da til sammen minus 1 over 4 roter av T. Det er den deriverte av kjernen. Så det vi får da, hvis vi fortsetter her, det er at kjerneregelen den defineres jo på den måten at først deriverer vi den funksjonen her med hensyn på kjernen. Så vi deriverer med hensyn på U E-opphøyd i U Og U det er bare en forkorta versjon av U av T. Og så må vi gange det med den deriverte av kjernen. Med hensyn på eh, T. Og for å skrive det her på en litt annen måte, så kan vi heller bare skrive det sånn. deriverer med hensyn på T. U av T. Sånn. Og det her, den deriverte med hensyn på T av U av T det er jo akkurat det samme som uderivert av T. Så vi kan jo for så vidt også skrive det, siden vi allerede har skrevet det på den måten. Så det blir av t. Så her får vi da minus uh, den deriverte av E oppgitt i U, med hensyn på U. Husk at vi skal gjøre Det sånn her. Det er jo det samme som den deriverte av E i XD med hensyn på X. Det er jo lik e så det blir akkurat det samme her, når vi skal derivere E oppgitt i U. med hensyn på u, u. det blir bare e Og så må vi huske at U det er jo en funksjon av T, så det skal vi jo tilbakeføre etterpå. Så det her ganger vi med den deriverte av U av T, som er minus 1 over 4 rota av T og så ser vi at begge de her har noe negativt fortegn. Så når begge faktorene har negativt fortegn, da har vi jo dobbel negativ, så det blir positiv. Så det vi får da, det er at vi bare kan gange sammen e oppgitt i de u med den funksjonen her. Så vi får e oppgitt i de u delt på fire roter av t. Og så kan vi tilbakeføre u med det det egentlig var, som var den eksponenten her. Så vi får e Opphøyd i minus rota av T over to Delt på fire ganger rota av T. Så det vi har da, det er at F av T Det er også lik en funksjon som er definert på to forskjellige måter. Den er fremdeles lik null for T-verdier som er mindre enn null. Og det kommer jo av at den deriverte av null er lik null. Men for T-verdier som er større enn eller lik null, så vil det være den deriverte av den funksjonen her, som vi har gått gjennom nå, som ble E opphøyd i minus rota av T over to over fire rota av T. Og det er da for T-verdier som er større enn eller lik null. Så det her er funksjonen for sannsynlighetstettheten til den stokastiske variabelen? Som ikke annet så var det i hvert fall en god øvelse i kjerneregel.